Takk, president. Norsk mediebransje opplever utfordrende tider. Journalistikken den blomstrer fortsatt, og det til og med ganske mange nye blomster vi ser når du og jeg i stadig økende grad utfordrer den redigerte medievirkeligheten vi har vært vant til gjennom årtier. Både produksjon og konsumsjon av journalistikk er på svært høyt nivå, fordi det er særlig økonomien i de tradisjonelle mediehusene som er under press. Krysspress kan vi kalle det. Begge de to historisk sett viktigste inntektsstrømmene tørker inn. Både annonsører og abonnenter forsvinner. Det er forskjeller. Noen er nær en vellykket overgang til andre plattformer. Andre strever veldig, og atter andre lever mer skjermet. Særlig det største og viktigste mediehuset i Norge, NRK, lever en relativt skjermet økonomisk virkelighet. Jeg kommer tilbake til NRK. Først avisene. Regjeringen, Kristelig Folkeparti og Venstre står sammen om støtteordningene i budsjettet for 2015. Bransjen selv sier at disse ordningene er avgjørende for at de skal lykkes med sin omstilling. Men alle støtteordninger og gode intensjoner til tross, i alle de 19 årene vi har hatt aviser på nett i Norge, det er fortsatt slik at bransjen i all hovedsak ikke har funnet gode løsninger for digital publisering som ivaretar nødvendig inntjening. I regjeringsplattformen så står det at vi ønsker å legge om og redusere pressestøtten. Dette står der fordi vi så langt har sett at de konserverende modellene ikke har stimulert innovasjon. Det er derfor en forventning fra Høyre at bransjen nå viser at dagens støttenivå bidrar til innovasjon og ikke blir en respirator for papiravisene. President, noen ord om moms. I dag er det stort sprik. Noen har 25%, andre 8, atter andre har 0. Nå notifiseres en felles nullmomssats, og etter hvert skal vi finne en enighet i Stortinget også om hvordan den skal avgrenses. Men et prinsipp bør ligge fast. Lav moms må ikke innføres som en støtte til en bransje i økonomisk krise. Det må være politiske grunner til å innføre en lik lav moms. Likbehandling er viktig, også når det gjelder den direkte støtten. Det er utfordringer ved dagens ordning når vi ser at ett mediehus stikker av med en tredel av den direkte støtten. I svært mange andre sammenhenger får en slik dominans alarmklokkene til å kime, og mangfoldsargumentet settes under press. President, tilbake til vårt største mediehus, NRK. Mer enn hver femte norske journalist og redaktør jobber der, og det er veldig vanlig at vi på topp 10-listen over mest sette programmer finner både 8 og 9 av NRKs produksjoner. Den kanskje mest interessante mediedebatten i kommende halvår vil handle om NRK og de andre allmennkringkasterne. Det er varslet en stortingsmelding om NRK, og den skal ta for seg innhold, distribusjon, finansiering og eierskap. NRKs robuste økonomi gir dem unike muligheter og muskler. Hvordan det slår inn i et marked i ubalanse, vel, det er uvisst. Det er viktig at NRK opprettholder sin eksistensberettigelse gjennom kvalitet og den opplevelsen de gir oss lisensbetalere, men det er samtidig like viktig at deres posisjon ikke svekker andre aktører i et marked som sliter. Det er videre viktig, president, at vi ser på allmennkringkasteroppdraget samlet. Vi møter en global konkurranse, og det er sett med norske øyne viktig å ha et samlet godt norsk allmennkringkastertilbud. Om du en vanlig kveld kikker litt på NRK, så er det ikke usannsynlig at du får se ett eller flere av Norsk Tippings produkter ganske godt presentert. Regjeringen ønsker å videreføre en politikk som ivaretar hensynet til spillavhengige og sikrer inntekter til ideelle formål. Men det er mørke skyer i horisonten. Norsk Tippings egne prognoser for fremtidig omsetning holder ikke tritt med prisstigningen. Signaler fra EU peker i retning av at Norsk Tipping ikke kan vokse uten videre, og stadig mer spill på utenlandske nettsteder truer over tid inntektene til Norsk Tipping og Rikstoto. Så sent som i forrige uke var rådende oppfatning blant mange at spill hos utenlandske aktører sto stille på 2012-nivå. Jeg tror, president, at vi nå skal ta inn over oss at selv Lotteritilsynet, som for 2 år siden mente dette markedet hadde flatet ut, nå nærmest tredobler anslaget når det gjelder spill i utlandet. Kaken til fordeling til ideelle formål står i fare for å bli mindre. Det er nå vi må utforme en moderne spillpolitikk. Og den bør omfatte hvordan vi kan få disse pengene til Norge, for eksempel gjennom en lisensordning for utenlandske spillselskaper, og i tillegg også gjennom å åpne for ikke vanedannende lotterikonsepter slik det nå vurderes. Om vi hadde klart å hente dagens spill i utlandet hjem, så ville vi med dagens tall ha tilført ytterligere ca. 200 millioner kroner til ideelle formål. Når det gjelder ansvarlighet, så er det viktig å ha med seg at også de utenlandske aktørene er opptatt av å arbeide mot spillavhengighet. I mange tilfeller så ser vi allerede i det uregulerte markedet at de markedsfører hjelpelinjen for spillavhengige vel så tydelig som Norsk Tipping. Å lukke øynene for utenlandsk spill eller foreslå tekniske internettmurer vi må kjøpe fra Kina eller Nordkorea, det er ikke veien å gå.
Det handler om å skape en moderne politikk for å sikre inntektene, gjøre kaken større og ivareta de sosialpolitiske hensynene. Og for replikkordskifte på inntil 4 replikker, og første replikant er representanten Hege Haukeland Jadal, deretter representanten Geir Jørgen Bekkevold. Jadal, vær så god. President, Høyres iver etter private bidrag over statsbudsjettet øker. Nei, unnskyld, beklager. Jeg starter på nytt. President, Høyres iver etter å veksle inn private bidrag. Nei, jeg starter tredje gangen gjelder det. President, Høyres iver etter å veksle inn private bidrag over statsbudsjettet i privat sponsing øker. Som har sett i mediene de siste dagene, kan vi nå risikere at private bidrag kan føre til krav om inngangspenger i for eksempel offentlige parker. Finnes det grenser, og i så fall hvilke føringer privat sponsing kan medføre? Og er inngangspenger i en offentlig park en eventuelt sånn type grense? Det er hyggelig å merke seg at Høyres iver smitter. Jeg tror at når det gjelder private penger inn i kulturlivet eller inn i kunstlivet, så er det selvfølgelig ingen øvre grense for hva man kan ønske velkommen der. Deler av det vi gjør med statsbudsjettet neste år er jo å åpne opp for ordninger som stimulerer til at hvis man tar et lokalt initiativ for å bygge ut, pusse opp og legge til rette, så følger det ekstra offentlige penger med. Og dette er jo for å stimulere, og det sies også, tas også til ordet for at man eventuelt skal se på andre ordninger etter hvert, insentivordninger som skal legge til rette for det. Jeg ser ikke denne frykten for de såkalte private pengene som reelle i det hele tatt, og jeg stusser også litt over at man hele tiden bruker begrepet offentlige penger, altså det er dine og mine penger, det er penger som er hentet inn gjennom skatter og som fordeles ut igjen. Og det at man får til et spleiselag mellom private og det offentlige, for eksempel i en park, det ser jeg ingen problemer med. Skal Jadal ha en replikk til, vær så god. Kulturlivet i Norge er etter Arbeiderpartiets mening fortsatt avhengig av en sterk offentlig og forutsigbar støtte. Sånn har den vært i ualminnelig tid. Høyre lovpriser den nye gaveforsterkningsordningen, og det jeg lurer på, spør på en litt annen måte. Ser representanten noen uheldige virkninger av at offentlige penger bindes opp av private givere? Det er oss. Jeg tror gaveforsterkningsordningen er et godt eksempel på en av mange måter å gjøre dette på i fremtiden, og også søknadsmengden til gaveforsterkningsordningen viser at dette er populært, og det kommer til å være mer populært. Så er vi enige om at vi trenger en sterk offentlig satsing på kultur. Samtidig så tror jeg vi er uenige om den skal målfestet slik som den gjorde de siste årene, om at 1% av bruttonasjonalprodukt var målet, og så fort man hadde kvittert ut det, så fort man sagt at der har vi 1%, vel, da er vi i mål, da har vi løst det. Hvordan man bruker pengene er vel så viktig, og representanten Aasrud var tidligere selv inne på det her, altså man har bygget sten for sten, og ja, det var vel egentlig det man gjorde, og så telte man opp mursteinen, og så sa man at dette er også en del av kulturbudsjettet. Det er altså vel så viktig hvordan pengene blir brukt, som hvor mye penger man benytter. Og gaveforsterkningsordningen er en suksess så langt. Jeg tror den kommer til å være modell for andre lignende ordninger fremover. Da er neste replikant representanten Geir Jørgen Bekkevold, deretter representanten Marit Arnstad. Bekkevold, vær så god. President, jeg vil ta opp dette som har med regjeringens spillpolitikk. Og det er jo helt tydelig for mange av oss at her går vi i en mer liberal retning. Mer liberal enn det KrF liker, særlig fordi at vi er usikre på hvordan dette vil resultere i når det gjelder for eksempel spillavhengighet. Jeg leser i innstillingen til en sak som vi skal diskutere til sist i dag, om at regjeringen nå tillater poker. Og der står det i innstillingen at i henhold til regjeringens handlingsplan mot spillproblemer, så skal lotteritilsynet og så videre og så videre. Kan representanten Løvaas redegjøre for regjeringens handlingsplan mot spillavhengighet? Løvaas.
Jeg tror det viktig at vi også sammen med samarbeidspartiene fortsetter å utforme en moderne spillpolitikk som ivaretar hensyn til spillavhengighet. Spillavhengighet et problem. 0,7% av de som aktive spillere oppgis å være ikke bare i faresonen, men være virkelig utsatt for de problemene som spillavhengighet medfører. Jeg tror ikke løsningen å forsøke å sette opp murer mot utlandet, eller å forsøke å si at vi skal på en måte lukke øynene for den virkelighet som rundt oss. I stedet må vi invitere aktørene inn og snakke med dem, enten det de utenlandske aktørene som vi vet finnes i dag, eller det Norsk Tipping og Rikstoto og andre, slik at vi sammen finner de løsningene som skal til. Et veldig godt tiltak jo hjelpelinjen for spillavhengighet. Det trist å se at så langt de siste to årene så har bruken av kroner til annonsering for hjelpelinjen fra de norske spillaktørene gått kraftig ned. Sammen må vi finne løsninger på dette, og det jeg helt sikker på at vi skal prøve å få med oss KrF på også, for vi vil gjerne ha med dere videre i spillpolitikken også. Da neste og siste replikant, representant Marit Arnstad. Arnstad, vær så god. President, representanten Eidem Løvås var opptatt av mediepolitikken i sitt innlegg, og det jo et område der regjeringen har gitt uttrykk både et klart og tydelig for at de vil redusere pressestøtten, og også at de kunne tenkt seg en lavmomsordning, altså 8-8-moms. På begge de områdene så blir jo regjeringen presset til retrett. Og KrF og Venstre har gjort en god innsats, men de må jo dessverre gjøre den innsatsen gang på gang. De gjorde det i vår, og de gjorde det i forhandlingene i budsjettet. Hvor mange omkamper skal Høyre ta på de her områdene her, før de skjønner at det ikke er flertall i Stortinget for det Høyre ønsker? Løvås. Jeg tror ikke vi skal telle opp antall kamper eller omkamper, men som jeg sa, det står i regjeringserklæringen at vi ønsker over tid å legge om og redusere den direkte produksjonsstøtten. Dette fordi vi har sett at det en ordning som har virket konserverende og ikke har bidratt til innovasjon. Når det gjelder moms, så har jeg lyst til å snakke litt om det, fordi det å finne avgrensningen tror jeg vi skal klare, og det å finne satsen tror jeg også vi skal klare. Og da kommer vi på veldig kort tid ganske mye lenger enn den regjeringen som satt i 8 år, for i 8 år så lukket de både ører og øyne for hva som var utfordringene for mediebransjen når det gjelder momsen, og man rikket den ikke en eneste millimeter. Jeg tror det eneste forholdet som står igjen etter 8 år med rød-grønn regjering mellom moms og tall, det 8 år med regjering og 0% resultat.